Leksjon 1. Forberedelsesstrategier. Når det gjelder strategier, det avgjørende å være godt forberedt for enhver situasjon. Absolutt. Forberedelse kan utgjøre hele forskjellen for å oppnå suksess. Har du noen tips til hvordan du kan forberede deg effektivt? Jeg starter alltid med å sette klare mål og lage en plan for å nå dem. Det høres smart ut. Å ha et veikart bidrar til å holde deg fokusert. Ja. Jeg liker også å samle alt nødvendig materiale på forhånd. Det er en flott tilnærming. Å være organisert kan spare deg for mye stress senere. Nøyaktig. Jeg synes det er nyttig å øve på det jeg må gjøre på forhånd. Det er en god idé. Øving kan bygge opp selvtillit og forbedre ytelsen. Leksjon 2. Casa Loma-konstruksjon. Byggingen av Casa Loma begynte i 1910 og ble fullført i 1914. Det er fascinerende. Det må ha krevd mye innsats for å bygge en så storslått struktur. Absolutt. Utad gjenspeiler en vakker blanding av gotisk arkitektur og moderne design. Ja. Detaljene er fantastiske, og det skiller seg virkelig ut i byen. Det er utrolig å tenke på historien og historiene bak disse veggene. Jeg vet. Å besøke slike historiske steder gir oss et glimt inn i fortiden. Ja. Jeg vil gjerne ta en tur og lære mer om historien. Jeg også. Å utforske hagene og interiøret ville være en fantastisk opplevelse. La oss planlegge et besøk snart. Jeg tror det ville vært en flott dag ute. Leksjon 3. Barndomsminner. Jeg husker jeg så bilder av henne. Alle klærne og lekene hennes var helt nye. Det høres fantastisk ut. Det må ha vært en gledelig opplevelse for henne. Ja. I mellomtiden fikk jeg håndemedens hennes som lærte meg å sette pris på det jeg hadde. Handemedens kan også være spesielle. De kommer ofte med historier og minner. Nøyaktig. De minner meg om familien og forbindelsene vi deler. Jeg tror det er skjønnhet i å gjenbruke gjenstander og ta vare på historien deres. Absolutt. Det er også en fin måte å praktisere bærekraft på. Ja. Dessuten kan mange håndemedens være overraskende stilige og unike. Jeg er enig. Alt handler om hvordan du bærer dem og gjør dem til dine egne. Leksjon 4. Våren blomstrer. Blomstrende blomster om våren er et vakkert syn. Det er de virkelig. Har du en hage hvor du dyrker dine egne blomster? Ja, det gjør jeg. Jeg elsker å stelle hagen min og se alt vokse. Det høres fantastisk ut. Hvilke typer blomster har du? Jeg har plantet tulipaner, roser og tusenfryd. De setter så mye farge på hagen min. Det er vakre valg. Jeg elsker hvordan de tiltrekker seg sommerfugler og bier. Ja. Det skaper en livlig atmosfære og støtter lokalt dyreliv. Jeg vil gjerne ha en hage en dag. Det virker så givende. Det er det virkelig. Hagearbeid kan være en fin måte å slappe av og få kontakt med naturen. Leksjon 5. Shopping i siste liten.
Ok, jeg kommer snart tilbake. Er det noe annet vi trenger? Ja, faktisk. Kan du ta litt brød og melk mens du er ute? Sikker? Jeg skal sørge for å få de nødvendige tingene for oss. Takk. Vi ser alltid ut til å gå tom for dem så fort. Jeg vet, ikke sant? Det er som om de forsvinner over natten. Nøyaktig. Jeg setter pris på at du hjelper til med innkjøpene. Ikke noe problem. Jeg skal også sjekke om de har snacks vi liker. Det ville vært flott. En liten godbit er alltid kjekt å ha for hånden. Jeg skal holde øye med noe deilig for oss å nyte. Leksjon 6. Finne tapte gjenstander. Nøyaktig. Jeg har hatt det lenge, og jeg savner det virkelig. Ikke bekymre deg. Vi vil gjøre alt vi kan for å finne den. Takk. Det betyr mye å ha din støtte til å finne den. Selvfølgelig. La oss gå tilbake og tenke på hvor det kan være. Det høres ut som en god plan. Jeg husker jeg brukte den sist i stua. La oss begynne der. Vi kan sjekke alle de vanlige stedene der det kan ha havnet. Ja. Jeg skal se under sofaen og i skuffene. Flott idé. Jeg skal sjekke hyllene og se om den har blitt feilplassert et sted. Sammen finner vi ut av dette. Jeg håper vi kan finne den igjen. Leksjon 7. Universitetets agendaer. En annen sak er hvem som setter dagsorden for universitetet. Ja, bedriftssponsorer i dag har en betydelig innflytelse på det. Det er interessant å se hvordan finansiering kan påvirke akademiske prioriteringer. Definitivt. Det reiser spørsmål om integriteten til utdanning. Nøyaktig. Å balansere profitt med pedagogiske verdier kan være utfordrende. Jeg er enig. Det er viktig for universiteter å opprettholde sitt oppdrag og sine standarder. Ja. De bør fokusere på å tilby kvalitetsutdanning fremfor alt. Jeg håper fremtidige diskusjoner vil ta opp disse bekymringene av hensyn til studentene. Jeg også. Det er avgjørende for fremtiden til utdanning og samfunn. Leksjon 8. Medieinformasjon. Markedspriser, horoskoper, tegneserier, værmeldinger og mye mer finnes i Dagsavisen. Det er sant. Aviser gir en rekke informasjon til alle. Ja. Det er interessant hvordan de imøtekommer ulike interesser og behov. Jeg liker å lese tegneseriene, de får meg alltid til å le. Samme her. Det er en morsom måte å starte dagen mens du nipper til kaffe. Og værmeldingen er viktig, det hjelper å planlegge dagen vår effektivt. Absolutt. Det er veldig praktisk å ha all den informasjonen på et sted. Jeg er enig. Det er en fin måte å holde seg informert og underholdt. La oss sørge for å ta en avis neste gang vi møtes. Det blir gøy å lese sammen. Leksjon 9. Forhandlingsverdi. Med tanke på min erfaring og ferdigheter, tror jeg at jeg fortjener mer enn det jeg tjener for øyeblikket. Det er et gyldig poeng.
Å kjenne verdien din viktig i enhver jobb. Nøyaktig. Jeg har lagt ned mye hardt arbeid og dedikasjon, og det bør anerkjennes. Ja. Det viktig å tale for seg selv og forhandle når det nødvendig. Jeg planlegger å henvende meg til lederen min om dette snart. Det en god idé. Forbered dine argumenter og vær trygg på forespørselen din. Jeg vil. Jeg tror at det å skissere mine bidrag vil styrke saken min. Definitivt. Å fremheve prestasjonene dine kan virkelig gjøre en forskjell. Jeg setter pris på rådene dine. Det hjelper å vite at jeg ikke alene om dette. Leksjon 10. Kraften til enhet. Jeg enig med deg. Det viser kraften til enhet og viktigheten av å heve stemmene våre mot ulikhet. Absolutt. Når mennesker kommer sammen, kan det skape betydelig endring. Ja. Kollektiv handling kan løse problemer som berører mange individer. Det inspirerende å se lokalsamfunn forenes for en felles sak. Det sant. Det gir håp og viser at vi kan kjempe for det som rett. Nøyaktig. Vi må oppmuntre flere til å bli med i disse bevegelsene. Jeg tror utdanning spiller en avgjørende rolle for å øke bevisstheten om disse problemene. Definitivt. Kunnskap gir individet mulighet til å handle og gå inn for rettferdighet. La oss fortsette å støtte og løfte hverandre i denne innsatsen. Leksjon 11. Reiseinnstillinger. Ja. Jeg gleder meg til å sette meg på flyet. Har du noen matpreferanser for flyturen? Jeg foretrekker vegetariske måltider. De pleier å være lettere og mer tilfredsstillende for meg. Det høres bra ut. Jeg går vanligvis for kylling eller fisk, men jeg åpen for å prøve noe annet. Det burde du. Flyselskaper tilbyr ofte en rekke måltidsalternativer, så det verdt å utforske. Absolutt. Dessuten elsker jeg å oppdage nye smaker når jeg reiser. Jeg også. Det en av de beste delene av å besøke nye steder. Og det hyggelig å unne seg forskjellige retter mens du på ferie. Nøyaktig. La oss sørge for å sjekke menyalternativene når vi bestiller billettene våre. God idé. Det vil gjøre reisen vår enda morsommere. Leksjon 12. Personlig utvikling. Noen ganger føler jeg at jeg må jobbe mer med mine offentlige talerferdigheter. Ikke bekymre deg. Det tar tid og øvelse å bli trygg på dette området. Jeg vet, men jeg vil forbedre meg før heller enn senere. Det en flott holdning. Vurderer du å bli med på noen workshops eller grupper? Ja. Jeg har sett på lokale Toastmasters-klubber for å få mer erfaring. Det en fantastisk idé. Det gir et støttende miljø å øve på. Nøyaktig. Jeg tror det vil hjelpe meg å få verdifull tilbakemelding og bygge opp min selvtillit. Sikkert. I tillegg vil du møte andre med lignende mål, noe som oppmuntrende. Jeg spent på å prøve det og se hvordan jeg utvikler meg. Leksjon 13. Forretningsmøter. Forslaget skal leveres innen 21. mai, med mulighet for et tidligere møte ved behov.
Det høres fornuftig ut. Det er bra å ha fleksibilitet i tilfelle ting endrer seg. Ja. Jeg tror det er viktig å holde kommunikasjonen åpen med alle involverte. Absolutt. Tydelig kommunikasjon hjelper deg med å håndtere forventninger effektivt. Jeg planlegger å utarbeide en agenda på forhånd for å holde møtet fokusert. Det er en smart tilnærming. Det sikrer at alle viktige emner dekkes. Nøyaktig. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden vi har sammen. Godt tenkt. La oss også samle alle nødvendige dokumenter på forhånd. Ja. Å være godt forberedt vil gjøre et positivt inntrykk på alle. Leksjon 14. Forstå naturen. Navnet antyder at havet er blottet for liv på grunn av et ekstremt høyt saltinnhold. Ja, det er fascinerende hvordan saltnivåene kan påvirke økosystemet. Nøyaktig. Det skaper et så unikt miljø som støtter færre organismer. Og likevel er det interessant å se hvordan noen arter tilpasser seg for å trives under disse forholdene. Absolutt. Naturen har en bemerkelsesverdig måte å tilpasse seg ekstreme situasjoner på. Det er virkelig et vitnesbyrd om livets motstandskraft i ulike former. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan disse økosystemene fungerer. Jeg også. Det er så mye å oppdage om naturens balanse. La oss planlegge et besøk til et havforskningssenter. Det kan være oppklarende. Leksjon 15. Helgeplaner. En helgetur høres ut som en god idé. Hvor tenker du å dra? Jeg vurderte en liten hytte på fjellet. Det ville vært så fredelig. Det høres perfekt ut. Jeg elsker ideen om å være omgitt av naturen. Ja. Det ville være et fint avbrekk fra byen og en sjanse til å slappe av. Absolutt. I tillegg kunne vi nyte fotturer og kanskje til og med litt stjernekikking om natten. Jeg kan allerede forestille meg det. Den friske luften og den vakre utsikten ville være forfriskende. La oss se nærmere på hytteutleie og se hva som er tilgjengelig i helgen. Flott idé. Jeg er spent på å planlegge denne lille flukten sammen. Jeg også. Det kommer til å bli et fantastisk eventyr. Leksjon 16. Alderskrav. Er et alderskrav for å delta på dette arrangementet? Ja, du må være minst 21 år for å være med. Det gir mening. De vil sannsynligvis sikre at deltakerne har den modenheten som trengs. Nøyaktig. Det er viktig for sikkerhet og ansvar under slike aktiviteter. Jeg setter pris på at de har disse retningslinjene på plass. Ja. Det bidrar til å skape et trygt miljø for alle involverte. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg planlegger arrangementet. Høres bra ut. Det er alltid best å være klar over slike krav på forhånd. Definitivt. Jeg vil være sikker på at jeg kan delta uten problemer. Leksjon 17. Juridisk representasjon. Folk har rett til å la seg representere av advokat i juridiske spørsmål. Ja, de fleste anklagede ønsker å ansette en advokat for sitt forsvar.
Det er viktig å ha juridisk representasjon for å navigere i kompleksiteten i loven. Absolutt. En god advokat kan utgjøre en betydelig forskjell i en sak. De gir ekspertise og veiledning som kan dempe mye stress. Ja. Det er viktig for folk å forstå rettighetene deres i disse situasjonene. Nøyaktig. Tilgang til juridisk representasjon sikrer rettferdighet i rettssystemet. Jeg er enig. Alle fortjener muligheten til å få sin stemme hørt. La oss fortsette å gå inn for juridiske rettigheter og støtte til de som trenger det. Leksjon 18. Informasjonskilder. Markedspriser, horoskoper, tegneserier, værmeldinger og mye mer finnes i ulike publikasjoner. Ja. Det er interessant hvor mangfoldig informasjonen kan være i én kilde. Nøyaktig. Aviser og magasiner imøtekommer et bredt spekter av interesser. Jeg liker å lese tegneseriene, de bringer alltid et smil til ansiktet mitt. Samme her. Og værmeldingen er avgjørende for å planlegge dagen vår. Absolutt. Det er fascinerende hvor mye informasjon vi kan få tilgang til så enkelt. Jeg er enig. Det hjelper oss å holde oss informert om verden rundt oss. La oss gjøre det til en vane å sjekke disse kildene regelmessig for oppdateringer. Det høres ut som en flott plan. Å holde seg informert er viktig for alle. Leksjon 19. Bursdagsfeiringer. Venninnen min Cheyenne hadde 10-årsdag nylig, og det var litt av en feiring. Det høres gøy ut. Hvordan feiret hun? Huset hennes var dekorert med ballonger og strimes, noe som fikk det til å se festlig ut. Jeg elsker det. Dekorasjoner setter virkelig stemningen for en fest. Ja, og det var også mange spill for barna å leke. Det er flott. Det må ha vært en livlig atmosfære med alle aktivitetene. Det var det definitivt. Alle hadde en fantastisk tid, spesielt Jane. Jeg kan tenke meg. Hadde de en kake også? Selvfølgelig. Det var en stor sjokoladekake med fargerik frosting. Leksjon 20. Ny butikk. Hva med å sjekke ut den nye butikken som nettopp åpnet sentrum? Det høres ut som en god idé. Jeg har hørt at det har noen unike klær. Ja. Jeg elsker å oppdage nye steder å handle, spesielt lokale butikker. Jeg også. De har ofte stiler som du ikke finner i større kjedebutikker. Nøyaktig. Dessuten er det hyggelig å støtte små bedrifter i samfunnet vårt. Absolutt. La oss se hva de har og kanskje prøve noen ting. Høres bra ut. Jeg er alltid klar for et lite moteeventyr. Jeg også. Jeg er spent på å se hvilke trendy stikker vi kan finne. La oss dra dit denne helgen. Det blir en morsom tur. Leksjon 21. Dyreselskap. Han betraktet alltid dyr som sine brødre og søstre. Det er en unik måte å se det på. Det viser et sterkt bånd til naturen. Ja. Han nevnte en gang at da han ble advart om noen farlige ulver, svarte han at han ikke hadde noe å frykte.
Virkelig? Det er ganske modig. Hadde han en spesiell forbindelse med disse dyrene? Det virker slik. Han trodde på å respektere dem og forsto godt oppførselen deres. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan noen mennesker kan få kontakt med dyr på et så dypt nivå. Absolutt. Det er en påminnelse om hvor viktig det er å sameksistere med naturen. Jeg elsker det perspektivet. Det fremhever virkelig skjønnheten i dyrelivet. Ja. Vi kan lære så mye av å observere og respektere dyr. Leksjon 22. Sunnere matlaging. Vel, jeg erstattet smøret med olivenolje for en sunnere vri. Det er et smart trekk. Olivenolje gir en fin smak og er bedre for hjertehelsen. Nøyaktig. Det er en fin måte å gjøre retter lettere uten å ofre smaken. Jeg elsker å bruke olivenolje i matlagingen min. Det forbedrer alt. Jeg også. Den fungerer godt i dressinger, marinader og til sautéing av grønnsaker. Ja. I tillegg er den rik på nyttig fett, noe som gjør det til et sunnere valg generelt. Jeg kommer definitivt til å fortsette å bruke det i oppskriftene mine fremover. Flott idé. Små endringer kan føre til sunnere matvaner. Jeg er spent på å eksperimentere med mer sunne erstatninger i matlagingen min. Leksjon 23. Texas Wildflowers. Visste du at ørkener kan tiltrekke seg mange turister? Ja, det er overraskende. For en stat som for det meste er tørr, har Texas et bemerkelsesverdig utvalg av markblomster. Nøyaktig. Villblomsten blomstrer om våren er virkelig et syn å se. Jeg har hørt at landskapene er levende og fargerike i løpet av den tiden. Det er de virkelig. Det er utrolig hvordan naturen kan trives under tilsynelatende tøffe forhold. Absolutt. Disse blomstene tilfører så mye skjønnhet til ørkenlandskapet. Det er en påminnelse om motstandskraft og naturens underverker. Jeg vil gjerne besøke Texas i løpet av villblomstsesongen for å se det selv. Jeg også. Det ville vært et fantastisk eventyr fylt med fantastisk utsikt. Leksjon 24. Matopplevelse. Når maten kommer, ser den ut til å være deilig. Det er den beste delen av å spise ute. Presentasjon gjør en stor forskjell. Ja. Servitrisen spør oss alltid om vi vil ha dessert etter måltidet. Jeg elsker det. Det er en fin måte å avslutte et måltid på en søt måte. Absolutt. Noen ganger kan jeg ikke motstå dessertens fristelse. Samme her. Jeg ser vanligvis etter noe sjokoladeaktig eller fruktig. Det er gode valg. Det er vanskelig å si nei til en god dessert. Definitivt. La oss sørge for å spare plass til dessert neste gang vi går ut. God idé. Et måltid er ikke komplett uten en søt godbit å følge. Leksjon 25. Kulturell utforskning. Ja, jeg besøkte noen fantastiske templer og utforsket de historiske landemerkene. Det høres utrolig ut. Templer har ofte så rik historie og vakker arkitektur. Det gjør de virkelig. Hvert tempel jeg besøkte hadde sin egen unike historie å fortelle.
Jeg kan bare forestille meg. Lærte du noe spesielt interessant? Ja. Symbolikken i arkitekturen knytter seg ofte dypt til kulturen. Det er fascinerende. Jeg elsker når historie og kunst kommer sammen på den måten. Absolutt. Det gir dybde til opplevelsen av å besøke disse stedene. Jeg vil gjerne bli med deg på en slik kulturreise en dag. Definitivt. Å utforske sammen vil gjøre det enda mer minneverdig. Leksjon 26. Uforglemmelige ferier. Hei, hvordan går det? Har du noen gang hatt en uforglemmelig ferie? Absolutt. Jeg dro til Hellas i fjor sommer, og det var fantastisk. Wow, det høres fantastisk ut. Hva gjorde det så spesielt? De fantastiske strendene, deilig mat og rik historie gjorde det virkelig uforglemmelig. Jeg kan tenke meg. Å utforske gamle ruiner må ha vært en utrolig opplevelse. Det var det virkelig. Hvert nettsted hadde sin egen historie og betydning. Jeg elsker det. Det gir så mye til en tur når du kan lære om kulturen. Ja. Å reise kan være en så opplysende opplevelse. La oss planlegge en tur sammen snart. Jeg vil gjerne skape uforglemmelige minner med deg. Leksjon 27. Pakking av jordbær. Til noen jordbærdesserter pakket jeg 2 av spannene i en kjøler med litt is. Det høres deilig ut. Friske jordbær gir de beste dessertene. Ja. Den andre ville vi brukt til snacking på bilturen vår. Perfekt. Det er alltid hyggelig å ha frisk frukt for hånd mens du reiser. Nøyaktig. Jordbær er ikke bare velsmakende, men også forfriskende. Jeg elsker hvor allsidige de er. De kan brukes i så mange oppskrifter. Absolutt. Fra smoothies til kaker, de er et flott tillegg til alt. Jeg gleder meg til å smake på dessertene du lager med de jordbærene. Jeg også. Jeg skal sørge for at de er deilige og dele dem med deg. Leksjon 28. Væroppdatering. Det skal klarne opp utpå ettermiddagen, så det blir fint vær senere. Det er godt å høre. Jeg har planer i parken, og håper det holder seg sol. Det høres ut som en perfekt dag for utendørsaktiviteter. Ja. Jeg er spent på å nyte den friske luften og solskinnet. La oss holde et øye med prognosen, i tilfelle den endrer seg. God idé. Litt forholdsregler skader aldri når du planlegger utendørs moro. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at vi får en best mulig opplevelse. Det setter jeg pris på. Jeg kan ikke vente på at vi skal være ute i det nydelige været. Jeg også. Det kommer til å bli en fantastisk dag fylt med latter og glede. Leksjon 29. Fritidsaktiviteter. Hei, hva liker du å gjøre på fritiden? Jeg elsker å gå tur i fjellet. Det er så forfriskende å være utendørs. Det høres fantastisk ut. Naturens skjønnhet er uten sidestykke. Absolutt. Det er noe så beroligende med å være omgitt av trær og frisk luft. Jeg er enig.
Vandring er en fin måte å tømme tankene og holde seg aktiv. Ja. I tillegg er utsikten fra toppen alltid verdt innsatsen. Har du oppdaget noen favorittløyper nylig? Jeg fant en vakker sti med en fantastisk foss på slutten. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne gå den stien med deg en gang. Leksjon 30, vekking. I morgen, selvfølgelig. Nå vil du ha vekking? Hva med 7:00? Det gir oss nok tid til å gjøre oss klare. Høres bra ut. Jeg vil sørge for at vi har en avslappet morgen før aktivitetene våre. Ja. Jeg elsker å starte dagen uten å stresse. Nøyaktig. En rolig morgen setter en positiv tone for resten av dagen. Jeg er enig. I tillegg kan vi nyte en god frokost før vi drar ut. Ja. Jeg skal lage litt kaffe og toast for å starte dagen. Det høres perfekt ut. Jeg kan ikke vente med å starte eventyret vårt. Det kan ikke jeg heller. Det kommer til å bli en fantastisk dag fremover. Leksjon 31, sjekker og saldoer. Situasjonen reiser også spørsmål om effektiviteten av våre kontroller og balanser. Ja, det er avgjørende å sikre at kraften ikke er konsentrert i et område. Nøyaktig. Et godt system bør fremme ansvarlighet og åpenhet. Jeg er helt enig. Det er viktig for innbyggerne å stole på institusjonene sine. Ja. Å opprettholde denne tilliten krever konstant evaluering og forbedring. Det gjør det virkelig. Vi må holde lederne våre ansvarlige og kreve integritet. Absolutt. Å engasjere seg i diskusjoner om disse spørsmålene er avgjørende for fremgang. Jeg tror bevissthet og utdanning spiller en viktig rolle i å fremme endring. La oss fortsette å gå inn for et system som tjener alle rettferdig. Leksjon 32, empatiutvikling. Jeg synes det er vanskelig å ha empati noen ganger, spesielt i utfordrende situasjoner. Det er forståelig. Det kan være vanskelig å se ting fra andres perspektiv. Ja. Men jeg vet at det er viktig å sette seg selv i deres sted for å forstå bedre. Absolutt. Empati bidrar til å bygge sterkere forbindelser og medfølelse. Jeg vil jobbe med den ferdigheten. Det er avgjørende for personlig vekst. Det er et flott mål. Å praktisere mindfulness kan hjelpe deg å bli mer empatisk. Jeg er enig. Å ta seg tid til å lytte og reflektere er avgjørende. Ja. Alle har sine kamper. Å forstå dem kan fremme godhet. Jeg vil gjøre en bevisst innsats for å nærme meg situasjoner med mer empati.